Nei, og jeg har ikke så store meninger om hvordan politiske kirken plasserer seg. Jeg kjenner prester som er medlemmer av mitt parti og av alle andre partier. Det er nok en opplevelse på vår side i den politiske spekter at kirken av og til tar standpunkt i saker som vi stiller, kan stille spørsmål med, men vi må tåle å bli utfordret. Det er jo at hun gjennomfører det regjeringen har satt seg for, nemlig både å stramme til på asylområdet, sånn at asylinstituttet blir beskyttet. Det er veldig viktig at i dagens situasjon, at de som ikke har behov for beskyttelse, at de raskt returneres. At vi klarer å fortsette med å sende signaler som gjør at færre de kommer. For det er, vi glemmer ofte hvilken kostnad det har for folk som har rømt, altså, eller reist hele veien til Norge, selv om de ikke har behov for beskyttelse, og kommet tilbake til sitt eget hjemland. Faren er jo da at den kostnaden er så stor, fordi at de da heller vil være ulovlige i Europa, livnære seg en svart økonomi, og være med på å undergrave det velferdssamfunnet som vi ser. Og det, altså det jeg mener med at kostnaden er jo rett og slett at de ofte har lånt penger, de har kanskje solgt alt de eier, de har lånt penger av menneskesmuglere på veien, de har kanskje venner, familie som har hjulpet dem med penger som selv kanskje har lånt. Det er ganske vanskelig å komme tilbake igjen i en sånn situasjon. Derfor er det viktig på en måte å få stoppet tilstrømningen av de som ikke har behov for beskyttelse. Og så er det viktig at vi får en fordeling i Europa som er mer rettferdig. Og for øyeblikk, var vi blant de 3-4 landene på toppen som fikk flest asylsøkere i forhold til befolkning. Og derfor er det utrolig viktig at vi også jobber med at Europa får felles løsninger. Nei, altså, jobb er jo den viktigste utfordringen, for arbeidsmarkedet er jo utgangspunktet for veldig mye integrering. Ikke alt så løser seg ved at du har en jobb, men veldig mye mer løser seg ved at du har en jobb. For eksempel at du øver deg på å snakke norsk, at du blir bedre i det, at du lærer det norske samfunnet å kjenne. Så har vi noen ytterligere integreringsutfordringer som blant annet dreier seg om å akseptere at du har kommet til et land hvor kvinner bestemmer selv, barn bestemmer selv, som er på en måte våre verdier inn i vårt samfunn, og som er viktige og som skal gjelde for alle som bor her. Ingen har rett til å bestemme over andres frihet eller andres rettigheter. Det er ikke sånn at vi baserer vårt på at familiefedre for eksempel gjør det. Men ellers er arbeid utrolig viktig. Så er det selvfølgelig det er viktig med norsk opplæring, det er viktig med sosial inkludering, at man treffer og møter nordmenn, at nordmenn åpner sine hjem for å ha folk på besøk eller gjøre ting sammen. Det er utrolig viktig for å få til integreringen til å fungere. Men så er jo altså dette med jobbskaping er jo vel så viktig for oss som vanlige nordmenn. Vi trenger flere jobber fremover, og velferdsstaten Norge trenger jobber som kan betale skatt. Altså hvor de har en lønnsevne til å betale lønnsnivået vårt, og de har overskudd til å betale skatt. Ekstrem islam vokser mest på grunn av påvirkningen gjennom internett. PST er jo veldig tydelig på at de har ingen eksempler på, radikalisering som er på en måte begrunnet i eksisterende menigheter, altså eksisterende moskéer eller sånt i Norge. Det er jo veldig mye en internett og en utenom organisasjonsmåte å jobbe på. Og en norsk imamutdanning endrer ikke at det vil være radikale imamer som bruker internett til å predike sine tanker fra mange andre land. Men det kan være en bra idé. Vi har jo sett på dette noen ganger før. Vi gjorde det når jeg var kommunalminister. Og utfordringen er litt at en sånn utdanning, hvilken autoritet får den? Hvilken autoritet får den i forhold til de menighetene folk skal være i? For det første så har du Shia, du har Sunni, i tillegg har du mange andre religioner. Du har
forskjellige skoler selv innenfor det. Derfor så er det et komplisert, men det er viktig å se på det. Er det en mulighet for dere? Altså, jeg kan ikke si noe om hva jeg tror er mulig eller ikke. Vi skal utrede det, det er Stortinget bedt om. Men det er viktig å huske at det er et mangfold. Og det forskjellen på Ski og Sunn er jo blant annet hvor lang utdanningen er. Altså, det ene er en legmannsbevegelse som ligner mer på frikirkelige organisasjoner når det gjelder imamutdanningen. Det andre er en lang universitetsutdanning. Altså, den biten er forskjellig i de forskjellige delene av for eksempel islam. Altså, jeg synes det er veldig rart at man ikke kan ha kors. Altså, når UDI kom jo selv på tanken om at det ikke var nødvendig å ta vekk korsene og sånn. Vi blir av og til for opptatt av å ta vekk religiøse symboler. Men det er jo litt den debatten du har om hijab eller ikke hijab, sant? Det er jo det samme som, altså, det er litt den å gjøre samfunnet vårt fritt for det som oppfattes som religiøse symboler. Eller skal de være der? Jeg synes det er greit at det er et kors på er du i en kirke eller annet, så er det greit at det er et kors på taket, eller det er en del. For det, og jeg tror faktisk ikke mange av de som kommer reagerer heller, for det de er jo vant til at religiøse organisasjoner driver veldedighet, de driver hjelpearbeid i mange land, og har kors på, men selv om de ikke forkynner, og det er det viktige, at du ikke forkynner. Min opplevelse er at det ikke er de som er religiøse som er redde for de andres religiøse symboler. Veldig ofte er det de som er sekulære som er redde for at noen andre skal ta anstøt. Jeg tror en muslim tåler å se et kors. Jeg ser på mange muslimer som synes det er helt fint at barna deres går på en gudstjeneste. På samme måte som jeg synes det ville vært bra hvis mine barn en gang hadde opplevd en fredagsbønn, hadde vært rundt og besøkt for å lære mer om andre religioner og forstå andre måter å tenke på. Og så er det jo noe med de felles tradisjonene som det er. Så er det, altså jeg synes at vi blir for redd, altså vi blir, det sekulære blir nesten dogmatisk, sant? At vi skal være, og det tror jeg gir et feilt symbol. Så får vi, men det som vi har som forpliktelse er jo at hvis vi mener at våre religiøse symboler skal være ute i rommet, være fri, være til stede, så har vi også tålet at andres religiøse symboler også er det. Og da får du den diskusjonen om hijab og kors og alt mulig annet, som jeg synes er litt søkt, uansett hvilken diskusjon det er. Jeg ønsker de alltid inn i regjering. Jeg tror vi hadde funnet noen gode løsninger sammen. Jeg tror det hadde blitt mye bra politikk av det. Men akkurat for øyeblikket ikke det så aktuelt. Men jeg håper vi fortsetter å ha et godt samarbeid på Stortinget, at vi har en god samarbeid om å finne felles løsninger. Utfordringene våre fremover kommer til å være at det blir mindre økonomisk handlingsrom i de neste årene, bare fordi et asylområde tar mye penger. Vi har allerede nå skattereformen som også skal finansieres og være inn, så det er litt mindre rom for de nye store reformene og nye store penger, altså forbrukene over statsbudsjettet. Vi måtte, for det vi nå har et litt strammere handlingsrom fremover. Det verste er jo det vi ser av terror, gisselsituasjonen, altså den typen ting som er og det forverrer til internasjonale altså sikkerhetspolitiske situasjonen. Det beste, synes jeg, er jo å se at politikken vår virker. Altså, vi gikk til valg på å satse mer på skole, vi gikk til valg på å satse mer på lærerne, på å få ned helsekøen. Vi ser at helsekøen går ned. Vi ser at aldri før hadde vært så mange lærere på etter- og videreutdanning. Vi vet at dette er investeringer vi gjør for våre barn for fremtiden. Ja, så det er kanskje det hyggeligste jeg ser.